Gratulerer med 600 kamper for Røa Geir. Jeg helt imponert at du har holdt ut gjennom alle år med oppturer og nedturer, gamle spillere, nye spillere, generasjonsskifter. Det viser bare ditt store engasjement for damefotballen og en fantastisk lojalitet for klubben I vårt hjerte. Jeg har utrolig mange gode minner sammen med deg. Alt fra opprykket til toppserien I 2000 til det store høydepunktet med å vinne det dobbelt I 2004. Du har et fantastisk humør og sprer glede, og det var alltid veldig gøy å være på trening sammen med deg. Jeg utrolig stolt av deg og det du har fått til. Gratulerer igjen, Geir.